fire stykker fra Stortinget som skal være med og diskutere temaet her nå. Da kan jeg begynne med Kårstein Eidem Løvaas. Du sitter på Stortinget for Høyre i Vestfold, og du sitter i næringskomiteen. Så det Una Bastholm. Du sitter på Stortinget for Miljøpartiet De Grønne, der du både nasjonal talsperson. Du sitter i finanskomiteen, og så du vel parlamentarisk leder også i din enmannsgruppe. Sånn det. Hva sa du? Og energi- og miljøkomiteen. Det også. Her mye arbeid. Så det Geir Pollestad fra Rogaland, SP. Du jo da leder i næringskomiteen på Stortinget. Velkommen. Og så det Rutt Grung, som kommer fra Hordaland Arbeiderparti, og også sitter i næringskomiteen på Stortinget. Så veldig kjekt at dere har tid til å komme i dag og diskutere de komplekse problemstillingene som dette faktisk er. Men jeg begynner med deg, Pollestad. Vi avtalte en 2-3 spørsmål at jeg skulle stille deg om hvordan foregår dette arbeidet på Stortinget? Hvordan jobber Stortinget med klima og landbruk nå? Og da skal jeg prøve å svare på en måte som gjør at ikke Kårstein her blir helt ellevill. Så jeg tror jeg har tenkt å svare det ut fra når vi behandlet jordbruksmeldingen i forrige periode. For der er det noen, der har flertallet, ganske brede flertall, sagt en del ting som er med et viktig prinsipp. For eksempel at det er ikke naturlig å likestille utslipp av klimagasser fra biologiske prosesser med utslipp som skyldes utslipp fra fossile kilder. At vi gjør et skille på det. Og det andre er at karbonlekkasje, altså det å flytte produksjon ut av landet, ikke er god klimapolitikk, men at målestokken for det norske landbruket skal være å redusere CO2-utslippet per produsert biff, altså per produsert enhet, så skal det være lågest mulig utslipp av klimagasser. Og det tror jeg er to veldig fornuftige prinsipp å jobbe utifra. Hva er på trappene nå fremover? Hvordan kommer dere til å jobbe med dette temaet videre? Ja, nå er det er jo mye som skjer. Jeg tror kanskje den mest sentrale prosessen som jeg ikke kjenner så godt, er jo den kontakten som er mellom regjeringen og faglaget i jordbruket, bondelaget og bonde- og småbrukerlaget, med sikte på å få til en avtale for hvordan dette skal gjøre. For jeg tror jo at det viktigste som kanskje er sagt i dag, er når det blir pekt på at det er 40 000 beslutningstagere på norske gårder, og at løsningen ligger i å gå inn på hver enkel gård og se hva kan en gjøre her for å få ned utslippet. Og da tenker du utslipp fra traktor og den type ting, ikke sant? Nei, jeg tenker flere ting. Både utslipp fra kjøretøy og andre, altså oppvarming og så videre. Men det definitivt må være et mål å få ned utslipp fra selve produksjonen av. Og der trengs det forskning og utviklingsarbeid. Og det går på alltid fra biologien til driftsformer. Og så er det to elementer som jeg mener vi ikke kommer unna. Og det ene er jo jordbruk eller landbruket sitt bidrag for å binde CO2. Og det som kanskje var mest aktuelt etter den sommeren vi har hatt nå, er jo klimatilpassning. Altså, klima endrer seg. Hvordan skal vi produsere mat når klima endrer seg? Kjempeviktig tema som vi kommer tilbake til, men nå tar vi en liten runde med dere andre også, bare med et åpent spørsmål. Hvordan tenker de forskjellige partiene på hvordan man skal kutte CO2 fra landbruket? Dere virker litt ganske enige når det kommer innstillinger fra Stortinget, men jeg begynner med deg i Høyre, Kårstein. Jeg tror stikkordet er enig. Altså, her er det veldig mye man er enig om, men det er også riktig og viktig, som Anders sa innledningsvis, at dette er herlig komplekst. Altså, dette er veldig utfordrende, fordi det er veldig mange hensyn som skal veies og balanseres mens man holder på og jobber. Og jeg tror klimapolitikken og klimamålene, sammen med den tradisjonelle landbrukspolitikken vi har hatt i Norge, det er to linjer som møter hverandre, og som på et eller annet vis i fremtiden kommer til å kollidere, med mindre vi klarer å løse en del utfordringer. Jeg synes Geir pekte veldig tydelig på noen av de tingene som er viktige. Det finnes også gode eksempler, både i Norge, men også
internasjonalt på hva man kan gjøre som lykkes. Jeg har lyst til å løfte frem ett eksempel, fordi flere har vært inne på det, nemlig husdyrgjødsel og matsvinn. Hvis man kombinerer disse to, så kan man få til noe alldeles herlig, nemlig biogass. Og det får man til på Greve Biogass, som i Vestfold, som et prosjekt som i ferd med å virkelig bli et strålende eksempel på hvordan man kan utnytte matrester, hvordan man kan utnytte husdyrgjødselen og få et nytt produkt ut av det, biogass som bussene i Vestfold går på, som bilene i kommunene går på, og som snart de tyngre kjøretøyene kommer til å gå på, fordi man begynner å fryse ned denne gassen også, mens bonden får tilbake et forbedret gjødselprodukt, en jordforbedringsprodukt, og denne måneden her så åpnet de et veksthus som helt lukket, og dette høres ut som litt sånn Reodor Felgen, men det altså såpeskum i veggene, og det veldig mye spennende som skjer der, så nå dyrker de tomater inne i det veksthuset, jeg har selv vært og tatt på tomatene, de grønne, de ikke blitt røde enda, så jeg har ikke fått spist dem. Og her har man altså da plutselig et veksthus som binder CO2, for man bruker CO2-en fra biogassproduksjonen, så her man plutselig klimapositiv i veksthus. Så det finnes løsninger, og det sånne ting vi må gjøre, og det krever politisk mot, og det krever penger, og det krever investeringer, men det fullt mulig. Rødt Grong, Arbeiderpartiet? Ja, for det første så var det veldig bra mange av de innfallsvinklene som i dag, og det viser også kompleksiteten, men det med verdikjeden, det utrolig viktig å se helheten, også globalt. Men også det med åpenhet i forhold til fotavtrykket. For landbruk har vært litt lukket i forhold til andre næringer, hvor vi har hatt engasjement knyttet opp mot klima. Og så vet jeg at det viktig også å satse på det med selvberging. Det med økt satsing på bruk av egne naturressurser inn i produksjonen, altså hvordan du produserer det med gråfôr og gress. Og der får jeg ulike påstander, sånn at noen mener at det bare 5%, og andre sier liksom resten soja. Så det å få de fakta på bordene utrolig viktig. Men så det klimautfordringen med drenering, altså kommer vi fra Vestlandet. Vi hadde det i og for seg greit nok i sommer, fordi at vi har tilførsel av vann i passelige mengder. Men det å ha landbruk... Så er det altså vant til det? Ja, men vi nyter det både når det regner og når det sol. Men vi hadde jo fantastiske resultater i sommer, både på frukt og på grønnsaker, og sikkert på dyr også. Men det også ta i bruk ressursene i hele landet, og som Geir Pollestad inne på, det også se både karbonbinding og produksjon, at vi klarer å se det i en helhet. Men mer forskning, algeproduksjon, og det mer inn i produksjonen. Så her det mange elementer, så tar vi heller det med individ etterpå. Men på landbruk, åpenhet tror jeg avgjørende fremover. Også kunnskapsbasert, det viktig. Men vi kommer tilbake til dette med alternative fôrkilder, for vi har med oss en professor her i dag som skal fortelle oss om forskning på fôr fra hav og fra skog. Nok om det, men da det Une Bastholm. Hva tenker du når du hører de tre partiene her snakke om hvordan man skal løse utfordringen med klimagassutslipp fra landbruket? Ja, takk for det. Det jo en del det veldig lett å være enig i. Altså, vi jo enige i potensialet og ambisjonene vi bør ha for mer forskning, for eksempel. Utfordringen der at vi ikke setter nok penger i dag i de alternative statsbudsjettene til partiene i opposisjon, og også i det reelle statsbudsjettet. Alt for lite penger til forskning innenfor mat og mathelse. Men også, vil jeg legge til, innenfor dyrehelse og dyrevelferd. For det flere verdier vi skal balansere når vi skal inn og optimalisere landbruket. Og der jo jeg veldig glad for at landbruket har høye ambisjoner selv. Man har gjort veldig mye. Det skal de ha ros for. De har faktisk vært en av de sektorene som har vært tidligere ut enn transporten, for eksempel. Og vi skal huske at landbruket skal jo aldri bli en nullutslippssektor. Og det jo fordi at vi jo ganske mange som enige med Senterpartiet i at selvfølgelig det forskjell på de biologiske utslippene og de fossile utslippene. Grunnen til at vi har en klimakrise i verden de fossile utslippene. Men nå har vi først en krise. Og da kommer vi ikke så veldig mye lenger med hele tiden liksom mæle på den kaka. Vi er nødt til å ta innover oss at vi har en situasjon i verden. Vi skal jo halvere utslippene, sier FN, i løpet av de neste 12 årene. Vi har det helt vanvittig travelt. Vi har det så travelt at ingen sektor i Norge kan på en måte vernes for å skulle kutte utslipp. Og så tror jeg at noen av utfordringene våre på Stortinget er at jeg tror jeg vil si det sånn at jeg føler meg ganske alene ofte med å ønske å snakke om hva forbrukeren kan gjøre. Fordi jeg tror at i våres tid så vi nødt til å bryte ned litt den der barrieren, eller vi er nødt til å finne nye skillelinjer mellom politikk og privat sfære.
Vi har vært vant til at reisevanene våre, matvanene våre, veldig mye av det vi gjør i hverdagen, det noe privat, noe som ikke politikere skal blande seg i utgangspunktet en veldig fin idé, men det funker veldig dårlig i en tid hvor vi har blitt velstående, rike land med høyt forbruk hos hver enkelt, som blir politisk, for det påvirker velferden, friheten, mulighetene til dem som kommer etter oss. Det påvirker de fattigste i verden. Det dypt politisk, egentlig, veldig mye av de valgene vi tar i hverdagen. Og det betyr at vi må klare og på en måte være politiske ledere og si hvor vi skal, hva vi kan gjøre som enkeltindivider, uten å være moraliserende. Men du snakker om en ting, og det var det at man skulle kutte CO2-slipp fra det norske landbruket, men man kan jo ikke gjøre det hvis resultatet da blir at man bare importerer mer. Man må passe, det må henge sammen hvis man på en måte spiser mindre kjøtt i Norge, eller produserer mindre kjøtt i Norge, og man importerer mer, så man jo like langt. Ja, nå tror jeg skjønner hva du spør. Ja, fordi det, det Miljøpartiet Grønne for eksempel foreslår jo å øke momsen på kjøtt. Da, tar du, da øker du prisen i butikken, og du likestiller utenlands og innenlands produsert kjøtt, som gjør at du på en måte får ned kjøttforbruket, samtidig som du kan bruke veldig mange av de andre fortrinnene norsk landbruk har, og der har vi ganske mye fortrinn, merke det bedre, opplyse folk bedre, og kanskje til og med få opp andelen norskprodusert som blir kjøpt. Men jeg jo veldig imot for eksempel en sånn kjøttavgift, som bare går rett inn i produksjonen, for det vil jo gjøre at for eksempel norskprodusert kjøtt da taper mot utenlandsk, noe som jeg tror er dumt av to årsaker. Det ene er at vi har, selv om jeg ikke mener vi har flertall i Norge i dag for den velferdsrevolusjonen jeg mener trengs i landbruket, så er det i hvert fall noe vi har demokratisk kontroll på i Norge. Men vi... Nå må andre slippe til, men du kan komme tilbake etterpå. Kåstein, jeg så du hoppet litt grann og begynte å snakke om den private sfære. Og... Ja. Ja, der blir vi nok aldri helt enige. Men det er godt, det finnes folk som slåss for ulike ting der. Men jeg har lyst til å snakke litt om kjøtt, for jeg synes kjøtt egentlig er det beste eksempelet på det paradokset som vi står oppe i. Altså, vi skal, jeg tror vi kan være enige om at ja, vi bør spise mindre kjøtt. Så er vi veldig uenige om hvordan vi skal få til det. Samtidig så har vi for mye kjøtt. Altså, vi er i en situasjon hvor vi sitter med masse kjøtt på lager, men vi samtidig ønsker at folk skal spise mindre kjøtt. Og dette er litt av det jeg peker på, med at politikken på ett område kolliderer med politikken på et annet område. Vi er allerede der på noen områder. Så tror jeg at vi er enige om at forbrukeren er litt av nøkkelen, fordi, og det er tre måter du kan på en måte stimulere forbrukeren på. Det er gjennom å ta tak i lommeboka til vedkommende, eller det er gjennom å lage en lov, eller det er gjennom å skape holdninger. Og jeg synes vi ser en holdningsendring på kjøtt, og jeg synes det var interessant den plansjen vi så her, at nå er det en av tre som velger å spise mindre kjøtt utifra et bærekraftsperspektiv. Hadde den plansjen vært for noen år siden, så hadde det tallet vært ekstremt mye lavere om vært der i det hele tatt. Det viser at det funker. Så jeg tror holdninger, det er i alle fall hovedveien å gå. Hva kan politikken gjøre med holdninger da, Kåstein Løvås? Nei, det er jo for eksempel, som vi også så her, da, tiltaksplanen for hvordan man skal nå ut dette. Det er jo alt fra å begynne allerede på barnehagenivå, det med kunnskap. Altså den kunnskapen som vi har må flere få. Det er prosjekter sånn som vi så presentert her. Det er alltid fra at vi har rollemodeller som Grete Stordalen til nettverket til Grete Rode til og så videre. Det er, vi må nå ut til folk med denne kunnskapen. Men å gå ut og... Så tror jeg ikke folk skiller på moms og avgift, altså koster det 100 kroner mer for en biff, så koster det 100 kroner mer for en biff, så det blir mer sånn teknisk diskusjon. Men jeg tror ikke veien å gå er å begynne å legge høyere pris på kjøttet i butikken i dag. Vi må snakke mer om kjøtt, men først må dere få kommentere begge to, Geir, først. Ja, for jeg startet hos ansvarlig og svarte liksom på vegne av oss alle. Nå kan du være politiker. Nå kan du slippe deg fri. Og jeg er veldig glad, jeg er veldig glad for de flertallene vi kan få og være med på. Men jeg mener at det området som regjeringen i dag er for lite på, det er to områder. Det ene er forskning. På alle andre områder så satser den på forskning. Landbruksforskningen ligger relativt flatt. Der tror jeg det er mye å hente. Og så har Venstre, Høyre og FRP i alle sin visdom også sagt at klimatiltak i landbruket ikke skal medføre økte subsidier. Og det er jeg ganske uenig i, fordi at på alle andre sektorer så deltar staten med penger. Og det mener jeg nå bør gjøre her. Så kan det godt være at det er fornuftig å ete mindre kjøtt. Det kan jo jeg aldri si. Men jeg mener at vår oppgave som politiker er å produsere den maten som forbrukerne etterspør. Og det er sånn som landbrukspolitikken må innrettes. Den egentlig det? Eller kan politikeren ta en annen rolle og tenke at her vil man oppnå noe spesielt? Og da, i stedet for bare å si at man gir
forbrukerne akkurat det de vil ha? Det selvsagt kan vi gjøre noe annet, men jeg mener at vi må la forbrukerne velge. Og så har jeg bare lyst til å utfordre Une på en ting, som fordi at det noen dilemma her. Fordi at Miljøpartiet De Grønne jo for eksempel veldig opptatt av dyrevelferd. Hvis kyllingen skal ha bedre plass, spise mindre næringsrikt fôr, leve lengre, så blir det mer ressurskrevende. Det blir større CO2-utslipp av å produsere den kyllingen. Så liksom, dyrevelferd og klima er jo to motpoler, på samme måte som distriktspolitikk og klima kan være utfordringer. Så det mange dilemmaer her, så det blir litt sånn, en måte ta inn over seg de komplekse tingene en har. Og så mener jeg, og dette litt sånn bøllete sagt, men det var ikke kua som skapte klimaendringene. Og jeg mener at hovedinnsatsen og hovedløsningen ligger på andre områder, på transportsektoren, olje- og gassnæringen, og så videre. Rutt Grung, vær så god. Vil du kommentere det som er blitt sagt til nå, før vi går rett inn i kjøttdebatten? Ja, nei, nå holder jeg meg faktisk på helse. Jeg var helsepolitiker i forrige periode, og vi oppsøkte samtlige kunnskapsmiljøer. Det viktigste tiltak i forhold til helseforebyggende, det var et måltid per dag til alle barn. Så det med systembiten, der er i hvert fall et skille i forhold til Høyre. Det å følge de kostrådene, det å få de gode vanene så tidlig, det er helt avgjørende. Så på systembiten så mener vi at den satsingen, og den har Arbeiderpartiet stått på sammen med Senterpartiet, og vi hadde vel flertall sammen med KrF inntil ganske nylig, så får vi se hva som skjer videre, men den er i hvert fall helt avgjørende, det er det ene. Det andre er merking av produkter, for jeg utfordret landbruksministeren, vi vet at vi skårer veldig høyt på fisk, nå har jo fiskekonsum også gått ned de siste 4 årene, fordi at vi bruker så lite antibiotika. Men det samme er det innenfor landbruk. Så utfordret det landbruksministeren, sier, men kan ikke vi merke da, at vi produserer så sunt og bærekraftig som vi gjør. Nei, det fikk vi ikke lov til. Det var konkurransevridende i forhold til import. Så der mener jeg også at det er områder hvor vi kan både merke produksjonsmetoder, antibiotika, bruk av kjemikalier, sånn at vi også opp mot forbrukerne i større grad får frem de sunne kostholdene, også innenfor kjøtt. Og så mener vi at kostholdrådene skal gjelde innenfor alt det offentlige, for det gjelder ikke på sykehjem, det gjelder ikke i sykehus og så videre. Så rettet mot barn, utrolig viktig. Så det var i hvert fall denne biten der, at vi har i hvert fall gått på system, og vi mener at det er helt nødvendig å ta den biten også i forhold til matvaner. En kort kommentar til deg, du var more. Kort til Kostein, det greit. Ok, nei, det går på blant annet kjøtt, men hvis du vil komme tilbake til kjøtt, så tror jeg jeg vil si noe om landbruket, for det var også et av utgangspunktene dine. Hvordan kan man kutte utslipp i landbruket? For forbrukersiden er jo en ting, men jeg synes vi har litt for lite fokus på hvordan man ved å fokusere på et spredt landbruk både kan utnytte ressurser bedre. Vi kan ha mindre fokus på volum, mer fokus på kvalitet. Det kan vi gjøre i et velstandende land som Norge. Vi kan klare å skape en opinion der ute som ønsker å betale mer for maten, dersom folk vet hva det er de får for det. Det er jeg helt sikker på. Det her handler om kultur, det handler om forventninger, det handler om mye om identitet, hva vi spiser. Og det vet sikkert Grete Rode-stiftelsen alt om, fordi det er jo vanene våre, det er fryktelig privat, men vi klarer jo å endre det her, dersom det trengs, hvis vi hadde vært enige om det. Men med et spredt landbruk også, så er vi mer rigget for klimaendringer, og det er også veldig viktig. Vi så det jo allerede i sommer, at det at vi har et landbruk som relativt sett da, til mange land, fortsatt er mer desentralisert. Altså vi har mer av matproduksjonen vår rundt omkring på små og mellomstore bruk, som bruker Heia og Åsa og Dala til å produsere mat. Det gjør at når vi får store, altså for eksempel tørkeproblemer nå, det kan være ekstremvær, mye nedbør neste år igjen, i noen deler av Norge, sånn som sentrale østlandsområdet i år, så gir det oss mer matsikkerhet, gir oss mer beredt, gir oss høyere beredskap, som man ville ha sagt, fra forsvarets side, i en sånn situasjon hvor vi har andre steder vi også kan hente mat og fôr fra. Og det gir også muligheten for mer dyrevelferd, for vi kan ha dyrene mer ut på beite. Noe som også, og det har jeg lyst til å si, for jeg fikk en konkret utfordring. Det er jo ikke bare Miljøpartiet De Grønne som sitter med en utfordring at vi må balansere for eksempel dyrevelferd og miljø. Fordi alle må jo også, for eksempel, vi må balansere ressurseffektivitet og klima også ofte. Et annet eksempel er jo, det var jo en forferdelig dårlig dag jeg hadde den dagen jeg lærte at
kyr som får mer kraftfôr jo mer klimavennlig. Og de kyrene som går mest ute og gresser, de slipper mye mer metan. Ikke sant? Og det fryktelig trist, men derfor så jo nå nøkkelen her å få ned kjøttforbruket litt grann mer, for da har du flere ulike verdier. Men da griper vi an det nå, fordi at det var, Anders nevnte i innledningen sin, at gris og fugl kan, altså de spiser mye mat som mennesker egentlig kunne ha spist hvis du ser det litt frem I tid, og kanskje det blir mindre mat så hva da med de med sau og med ku som kan gå på de merkeligste steder og forsyne seg av fôr som ingen andre kan dra nytte av burde man tenke mer sånn at man går mer I retning av de dyrene som kan gå ute og spise veldig store deler av året på underlige steder Geir Pollestad? Ja, nå var jeg politisk rådgiver for Oslo Haga for en del år siden, og hun uttalte seg om hva som var mest klimavennlig av rødt og hvitt kjøtt. Det burde hun aldri ha gjort. Men jeg tror at det som viktig, det at selv den mest ihuga veganer kan ikke spise gras. Så det at vi bruker de arealer vi har til å produsere gras, jeg mener vi vil være enda bedre rustet. I sommer, hvis vi hadde hatt vi hadde jo areal som var brakk I for eksempel Nord-Norge, hvis de hadde vært drevne, så hadde vi leget godt an. Vi hadde vært enda bedre I stand til å møte dette, hvis vi hadde brukt breiteressursen bedre enn det vi gjør I dag. Der vi sikkert skal ikke gå inn på, noen av oss mener jo at det å ha dyrepark der vi skal ha saue, med masse ulv og bjørn og forskjellig sånn, en dårlig idé. Den diskusjonen skal vi ikke ta, men det klart, der også har du en konflikt som ligger, fordi at store beiteområder blir ikke brukt I dag på grunn av... det jo en hel diskusjon, en halvdagsseminar minimum, ja, det får jeg bare nevne. Nå. Men, ja. Men det som man nå snakker om, det at man skal utnytte ressurser og arealer som per I dag ikke I bruk, det alle kan være enige om at det en kjempeidé egentlig, men det høres dyrt ut. Hva vil du si til det, Kårstein Løvås? Jeg har lyst til å undersøke Geirs poeng, at det bare drøvtyggere som kan gjøre gress til mat, så vi trenger drøvtyggerne. Så vi kanskje litt uenige om hvor mange de skal være, og hvordan de skal fôres, om de skal gå rundt I det idylliske bildet som underskapte I Åsene, eller om vi skal hente gresset og putte inn I fjøset der det men det jo en annen debatt, men altså, jeg teknolog... Men den litt viktig, egentlig, så kan du si noe om det? Ja, da skal jeg si litt om det også. Jeg skal si litt om det. Jeg skal ikke bruke den teknikken som å si det vi ikke debatterer, men her hva jeg mener. Jeg når det gjelder jordbruket, og særlig det med å ta I bruk hele landet, og det å ta I bruk de litt vanskelige teigene, der jeg egentlig ganske teknologioptimist, for det begynner, og der Norge ganske langt fremme, og I jordbruksavtalen så det også satt av penger til teknologiutvikling. Fordi det å drive de teigene på, med autonome redskaper, på en mye mer effektiv måte enn det vi gjør I dag, det ikke så veldig lenge til vi klarer. Og da vil man kunne utnytte den ressursen, og bevare kulturlandskapet, og samtidig ivareta drøvtyggerne. Men det et poeng, og det må jeg ha med, fordi at bondelaget var veldig sånn, nei, vi trenger ikke redusere antall kuer, for det har vi gjort. Altså, her plansjen 1939, og I dag, det halvparten. Ja, det riktig, men han sa også, det sto ikke på plansjen, men han sa, men de produserer fem ganger så mye kjøtt, og hvis barneskolematten min riktig, så betyr det at vi produserer 2,5 gang så mye storfekjøtt I 2018, som vi gjorde I 1939, og det fryktelig mye kjøtt, og jeg tror det for mye. Hva tror du, Ruth Kong, det for mye? Nei, jeg tror vi må vride mer, og det har jo Arbeiderpartiet også lansert. Skal vi ha bosetning I hele landet, så vi helt avhengig av at de har aktivitet I hele landet. Og noe av det som fungerer best I forhold til aktivitet, nettopp det å utnytte naturressursene våre. Så vi har jo prøvd å vri landbruksstøtten I retning av mer kulturlandskap, og støtte opp om blant annet både geit, altså vi bruker jo ikke geitekjøttet I det hele tatt, utrolig godt. Det samme med saue, og de trenger jo ikke noe autonome, de går selv, altså de autonome. De kommer og går akkurat som de vil, og så opprettholder landskapet. Men de tjener jo ikke penger I dag, de som driver innenfor det området, samtidig som vi nettopp går to operat, tror jeg, den beste osteprodusenten I landet. Altså, vi har jo nye produkter som nettopp knyttet opp mot spesielt de dyreartene. Så det å vri landbruksstøtten mer I retten av det mangfoldet som vi snakker om, det I hvert fall Arbeiderpartiet tilhenger av. Og ikke minst fra Vestlandet og I Nord. Vi blir nødt til å innom dette med import av soja også, fordi at det har noen sider dette med at man på en måte alltid må kjøpe
eller få en et skip til Fredrikstad, det ikke der det kommer dette skipet med soja. Så, og det har økt mye de siste årene, hvis jeg ikke tar feil, korrigerer meg på det. Er dette greit å fortsette med i et 10-15-20 års perspektiv? Hva synes dere, Une? Nei, det er jo dumt på flere måter. Fra et ressursperspektiv, klimaperspektiv, dyrevelferdsperspektiv, fordi det er jo en del av det samme systemet som har et veldig høyt prispress, som går også utover dyrene. Jeg bruker å si at billig mat har en høy pris, og det har en høy pris også for bonden som skal løpe veldig fort. Det har en høy pris også for noen ganger antibiotikabruk i veldig mange land. Vi er gode på det i Norge, men det er jo en utfordring, for eksempel i svinenæringen, når du først får antibiotikaresistente bakterier der. Og det og høyere press, at du har høyere dyretetthet, gir mer sykdom. Så at det samme, jeg tenker jo at liksom, det er noe systemisk her som vi må inn i, som handler om at vi har en forventning om at maten skal være veldig billig i Norge, men vi er et land som hvis vi skal produsere på en bærekraftig måte, som også gir god matsikkerhet for oss, og vi trenger mer selvforsyning i årene fremover, så kan egentlig ikke maten være så billig som den er i dag. Fordi vi rett og slett et land som ikke, vi har mye fjeller, vi har mye fjorder, vi ser sånn ut at hvis vi skal bruke våre ressurser til å bidra til den globale matøyken, så er vi nødt til å, ja, det som har blitt en floskel, ta hele landet i bruk, og det er litt dyrt. Og det tror jeg bare vi skal tillate. Men vi gjør jo et annet grep også i det grønne, som ikke er sånn kjempepopulært da, kanskje, men det er å øke kornprisen bittelitt, og vi foreslår å øke den litt gradvis over tid, det gjør jo at du gjør gresset mer konkurransedyktig. Altså det blir mer lønnsomt for en bonde å bruke gresset i stedet for, fordi du øker også kraftfôrprisen med det, og du, fordi at noe problem med soja nå er jo at den er så fryktelig billig. Og hvis du gjør at gresset, altså kravene også til gressinnhold i fôret blir høyere, så vil du, tror jeg, slå flere fluer i en smekk, som ikke alltid funkes bra, men la oss bruke det her. Ja. Pollestad. Ja, først Une sa at det har blitt en floskel å si å ta hele landet i bruk. Altså, det har jo i alle år vært vårt slagord. Det blir aldri en floskel. Ta det tilbake. Ja. Men det er jo interessant, altså, det er jo interessant å se litt, hvis man skal ha en måte ærlig debatt om kraftfôr, så skriver jo regjeringen i statsbudsjettet, er det vel at en av forklaringene til at CO2-utslippet for landbruket har gått ned, er jo outbruk av kraftfôr. Samtidig så mener jeg at det er viktig at de dyre som kan hede gråfôr, er det gråfôr. Og så må vi satse beinhardt på forskning og utvikling på å forstatte søyene med andre kilder som vi kan bruke i kraftfôr. Det er viktig for landbruket, men det er jo ikke minst like viktig for en annen næring som bruker noe heftig med kraftfôr, nemlig oppdrettsnæringen. Sånn at der må vi lykkes, om dette kommer fra havet eller om det kommer fra skogen. Det tror jeg er litt åbent, men det tror jeg vil være sånn i et bærekraftsperspektiv. Et av de viktigste sakene landbruket og oppdrettsnæringen må løse. Lise, du kan komme opp igjen, du fra Grete Rode. Du må stå her, for du har ikke egen mikrofon nå, men nå har du de fire politikerne foran deg, og du hadde jo en utfordring til de i stav for så vidt, men hvis du kunne ha bedt om ett vedtak, eller to, gå tilbake og gjør noe nyttig som fremmer din sak, hva ville du ha tenkt da? Det må bare bli kort, altså. Bare to. Ja. Nei, for det første så har jeg en oppfordring kanskje til veldig mange her, og det er at jeg synes det er veldig uklokt å ikke gi individperspektivet plass, fordi det handler om det som du snakket om, dette med identitet. Og hvis vi klarer å røre folks identitet sånn at de føler at jeg er en person som tar bærekraftig valg, så vil de påvirkes av det i alt de gjør. Og hvis det da føles meningsfylt å velge litt mindre rødt kjøtt og gå til butikken, selv om det kanskje ikke betyr noe, så tenker jeg at vi tar mot det fra folk når vi sier at det er liksom en tur til fjell, så er vi ferdige med det. Ja, da kan jeg bare spise masse rødt kjøtt da. Det synes jeg på en måte, da tar man helt mot det fra folk, synes jeg ikke vi skal gjøre. Det var det ene. Men når det gjelder tiltak, så er jeg veldig enig i skolemat. Jeg synes vi skal ha et skolemåltid. Jeg vet at helsedirektoratet har nå foreslått en frokost, for det er lettere å administrere. Det har jeg supertro på. Det er jo helt skandale at man også har tatt bort nå dette med en time fysisk aktivitet i skolen, for dette henger jo sammen. Vi vet at folk som er fysisk aktive, de tar også sunnere matvalg. Så det vil jeg si at å jobbe strukturelt, det er viktig på politisk plan. Jeg tror rett og slett at vi bare la den henge i lufta, fordi at hvis jeg skulle ha kommentert på dette, ville det tatt lang tid, men takk skal du ha. Kårstein, du kan få to sekunder før vi går over på noe veldig viktig, og det er arealforvaltning. Jeg skal ikke kommentere det hun sa da, for å ikke sparke opp den debatten, men jeg hadde bare lyst til å ta, du snakket om det kommer et skip til Fredrikstad, jeg fikk den der kullegysningen, det kommer et skip til Bjørgvin, og så... Det kommer en båt med bananer. svart,
svartedaud og så videre. Men det klart det alvorlige ting vi står overfor. Men jeg skal ikke tøyse bort det, men jeg opplever at det et godt samarbeid mellom myndigheter og faglagene og bondeorganisasjonene. Og jeg opplever at landbruket vil kanskje mye mer nå enn bare for kort tid siden. Og så det synd at vi politikerne må gå til et møte før vi får hørt det foredraget om fôr fra skogen. Men vi filmer jo dette, så dere kan se det når klokka sånn 10:30 i dag. Da legges det ut. Så da må vi over på dette som går på arealforvaltning, for vi så senest på Dagsrevyen i går at nå skal det bygges store veier både her og der, og dette betyr at man bygger ned matjord. Det virker veldig rart med tanke på det neste foredrag vi skal høre fra Forsvaret, som gjelder matvaresikkerhet og så videre. Hvordan kan man få bukt med denne enorme kommunale iveren etter å legge ting under asfalt? Rett og slett. Hva tenker du, Pollestad? Nei, da var det Kårstein som var kjappast. Ja, det var jo et litt ledende spørsmål du hadde, for at du beskrev virkeligheten litt feil. Ja, det bygges ned matjord, men det bygges ned stadig mindre matjord. Vi nesten på det nivået som vi har Stortinget har bestemt, at man ønsker å ha som grensen, nemlig 4000 dekar. Mye av det som bygges ned av næringen selv. Det en utfordring vi må ta tak i. Mye av det som bygges ned av infrastruktur. Og det kan godt hende at vi ikke vil ha veier og jernbane, men jeg tror de fleste enige om at det en del av hele bildet. Så, men går det an å gjøre på andre? Går det an å tenke at man kan ha nye veier uten å legge matjord under asfalt? Ja, selvfølgelig går det an. Du kan bygge veiene under bakken, du kan bygge tunneller overalt, du kan legge togene andre steder, men altså poenget mitt at hvis du vil ha infrastruktur, så det nødt til å gå med matjord, men, og det heller ikke hele bildet, for det jo samtidig ganske mye nydyrking, slik at bare for, hvis jeg husker riktig, i 2017 så var det ned mot 4000 dekar som ble omdisponert, og så var det over 20000 dekar som ble nydyrket, altså mer ny jord. Så bildet ikke helt korrekt. Sånn som du innledet. Her blir man korrigert, Une. Ja. Nå, hovedproblemet her jo at vi har jo gjennom tiden bosatt oss der hvor det god matjord. Det det som har vært logisk, og derfor så veldig mange av tettstedene våre omgitt av matjord som under høyt press. Og vi har jo allerede bygd ned fryktelig mye matjord, vi må huske det, sånn, overalt hvor vi har samlet oss i tettsteder, og de tettstedene har vokst, så har det jo blitt bygd ned matjord bit for bit. Og jeg nok ikke fornøyd med at vi nå bygger ned mindre. Altså, det har blitt gjort ganske store grep på Stortinget med å sette vedtak som bindende, men både har vi litt lite kontroll i dag, fordi at kommunene byggene bit for bit, men også så jo det målet alt for lavt. Altså jeg mener vi burde hatt en nullvisjon for nedbygging av matjord, og Miljøpartiet Grønne mener at man bør flytte ansvaret fra kommunene til nasjonalt. Og grunnen til det jo ikke fordi at ikke vi heier på lokalt selvstyre og selvråderett, men det jo fordi at det egentlig en ganske håpløs oppgave å gi til en kommunepolitiker, og det sier også våre kommunepolitikere når de ser denne dynamikken i kommunene, fordi at du blir jo bedt om å vekte mellom et nasjonalt sikkerhetsmål, egentlig. Dette handler jo om beredskap og sikkerhet, det å ha mat på bordet, opp mot lokale interesser som du egentlig valgt inn for å forsvare som arbeidsplasser. Det kan være at du trenger ny skole, barnehage, det ofte gode formål som bygger ned matjord i kommunene. Og noen av utfordringene med det da, selvfølgelig jo at man kan si at ja, men du skal ikke bygge på matjorda, du skal bygge et helt annet sted. Vi vil ikke ha boliger på matjorda våre, så vi vil ha det opp den skrenten her. Da det fryktelig mange utbyggere i Norge som sier ok, men da går vi til nabokommunen og bygger boliger der i stedet for. Så kommunene blir også satt opp mot hverandre, og jeg mener det her til sammen taler for at vi løfter det på et nasjonalt nivå, som egentlig det skal være. Ikke sant? Vi har en jordlov som sier at det et vern av all matjord i Norge. Men så har vi liksom latt kommunene få lov til å omdisponere innenfor plan- og bygningsloven. Og det bare teknisk sett og juridisk sett veldig dumt, for da oppnår vi ikke det vi trenger. Kort til deg, Pollestad, og så til deg, og så må vi runde av denne diskusjonen. Jeg hadde ikke tenkt å være kort. Jeg hadde tenkt å si at nå får vi se om vi når målet på 4000 dekar årlig. Og så mener jeg at vi skal ha et mål om å komme videre nedover. Men vi må ikke gjøre dette et spørsmål om veier og jernbane. Fordi at en bygger jo kjøpesenter i Vestby, en bygger travbane i Malvik, en bygger med 1000 bygger kyllingslakteri på et jorde i Orkdal. Altså, vi må slutte å... Ja, det vet jeg. Og jeg liker det ikke. Men vi må slutte å gjøre dette. Og jeg mener jo at vi må ikke la lokalpolitikerne få lov å bestemme at det skal være industri og bolig på dyrka mark. Det ikke en del av lokaldemokratiet.
et nasjonalt anliggende. Jeg må få lov å kommentere det. Det er, ja, selvfølgelig jordvern av nasjonal interesse og et nasjonalt anliggende, akkurat som utdanning det, akkurat som omsorg det, akkurat som folkehelse det, og det tillater vi har tillit til at kommunene klarer å forvalte, og det skal vi også gjøre her. Så det samtidig da blitt sånn at nå skal det inn i planarbeidet i kommunene, det bestemt. Fylkesmannen har sendt brev til kommunene at dere må ha mer fokus på dette, men vi kan ikke ta fra kommunene den tilliten, for det veldig ofte de som vet hvor skoen trykker best. Og bare et kort eksempel fra min egen kommune, Færder. Der regulerte man i 2003 et område på 80 mål dyrket mark til boliger og næring. Nå skal det, altså man avsatte det til det, nå skal det reguleres. Nå det massiv motstand, den gangen var det et enstemmig vedtak. Ja, ja, det skal vi gjøre. Nå det massiv motstand, og man ser på andre løsninger, og det hadde vært helt utenkelig. Det skjer noe med holdningene. Den gangen så var det sånn, vi kan ikke ta skogen, 100 meter skogen vår, vi må ikke røre den. Men nå innbyggerne og politikerne med på at, ok, men la oss heller bruke litt ulendt terreng og skogområder, og utbyggerne med på det. Så det har skjedd en holdningsendring. Ting skjer, og holdningene endrer seg. Da var det deg til slutt, Grong. Ja, jeg har vært lokalpolitiker i Bergen, med ansvar for landbruket blant annet i Bergen. Vi har 120 bruk, hvem skulle tro det i Bergen? Men det vi savnet, det var gode verktøy. For vi opplevde at, ganske mange helt riktig, så det er jo pressområder, at de da ønsker og at de tjener mer på å selge områdene sine, og så lot de det forfalle. Så det vi ønsket, det var sterkere verktøy som sa at disse områdene som avsatt til god matjord, de skal ikke røres. Og et tydelig signal, både i forhold til konsesjon og så videre, at de skal ikke røres. Og der hvor du nødt til å røre for å få effektivitet, så skal jorden flyttes. For det tar generasjoner å opparbeide god matjord. Så Arbeiderpartiet er i hvert fall helt tydelig, og jeg fortsatt lokalpolitiker i hjertet. Og jeg mener når bergensere klarer å prioritere landbruk, så tror jeg de klarer det andre steder også. Takk skal dere ha. Dere skal på et møte på Stortinget som begynner 3:10 av dere. Og... Men vi sender da over filmen fra de tre forskerne som nå skal om klimarisiko og nye foremuligheter i Norge. Tusen takk for at dere kom. Det er jo deilig i Norge at folk stiller opp selv om de sitter i parlamentet. Det er ikke alle steder de gjør det. Tusen takk.